25.000 mennesker fikk med seg We Love the 90s I 2017. Neste år vi tilbake I Oslo, Stavanger og Bergen. Større enn noensinne. Velkommen til We Love the 90s 2018 med følgende artister. Scooter. Venga Boys. Robin S. Dr. Alban. Five. Los del Rio. Hermes House Band. Mr. President. DJ Quicksilver. Capella. Dr. Bombay. Days. Hidden Hive. La Cream. Oral B. Og Hansen. For mer info, last ned appen vår eller følg oss på Facebook. Billetter til We Love the 90s I salg hos Ticketmaster.